Hei, jeg heter Svein Kåre Haaland. Jeg har kjøpt en Arida S8 hos Bedre Inneklima, fordi jeg har en kombinert vaskerom og dusj-badløsning på hytta. Her blir det fort vekk veldig fuktig. Jeg har hatt en frittstående luftavfukter stående tidligere, men jeg har nå benyttet anledningen til å kjøpe meg denne maskinen. Utrolig enkel å montere. Fire skruer, rett opp i taket, fungerer sånn at den trekker romluft inn gjennom den åpningen der, kjører den gjennom en rotasjonstørker og blåser tørr luft tilbake inn til rommet, og så går det våt luft, fuktig luft, ut gjennom slangen, som jeg bare har kjørt gjennom ventilasjonslugen og ut i fri luft. Videre så er det en lang strømledning som følger med, så jeg bare kobler den rett på, skruer på knappen, og så er den i gang.